Hei du, vet du hvor veien til Vedevannet er? Jeg er ikke helt sikker, men så elende, så elende. Lenge siden vinter, Marianne. Etter noe til kart, det er nesten morgentåka. Bort der, må jeg tenke meg. Det har vært ganske bra med insekt i dag. Det dekker ganske bra med den flogger. Jeg har ikke fått noe store rødt, men jeg har fått en 15 stykker på rundt 200 gram, så det er jo ikke så hokkende gårlig. Men det er ikke det du tar med deg hjem og skryter av. Så nå fikk jeg tuslet tilbake inn til leiren, og så lager meg en god middag. Og så skal jeg gjerne ha meg en liten strekk før jeg skal prøve kveldsfisken. Ja, du vet det som de sier på TV. I morgen, men ikke i dag.
I dag vil den ikke ha noe å slage.